Logaritma. Her har vi en illustrasjonsfigur, et såkalt logplott, og det er logaritmisk på x-aksen, der vi har plottet 2L-logaritmen, e-logaritmen, også kalt ln, 10L-logaritmen som funksjon av argumentet x, som sagt der x-aksen er et logaritmisk plott, som ikke vi skal gå nøyere inn på i dette kurset her. Men la oss dette være som en enkel innledning til logaritma, og la oss se nærmere på dette. Logaritma er inverse funksjoner til eksponensiale funksjoner, altså inverse funksjoner. La oss se litt nærmere på hvorfor det er nettopp det. La oss bruke kalkulatoren til å regne ut følgende eksponenter. 10 i nullte er 1. 10 opphøyd i 0,3010 er 2. 10 opphøyd i 0,4770 er 3. 10 opphøyd i 0,6021 er 4. Og 10 opphøyd i 0,6990 er 5. La oss se på følgende logaritmer en gang til. Disse og gjør omskrivinga. La oss starte med denne. La oss skrive 10 opphøyd i nullte som 1 på formen 10 opphøyd i log 1. Altså at log 1, hvis dette skal stemme, så må det være lik 0. Altså log 1 er 0. Så tar vi neste, denne, og så skriver vi det på formen 10 opphøyd i log 2. Ja, men hvis dette skal stemme, så må disse eksponentene være lik. Altså log 2 er lik 0,3010. Så, en liten tolkning. 0,3010, det er det tallet du må opphøye 10 i for å få 2. Altså, log 2, det er det tallet du må opphøye 10 i for å få 2. La oss se på denne. Da skriver vi det som log 3, og log 3 oppi eksponenten, da må det være 0,4770. Altså, log 3 er 0,4770. Det betyr at 0,4770 er det tallet du må opphøye 10 i for å få 3. Altså, log 3 er det tallet du må opphøye 10 i for å få 3. Så tar vi denne, log 4. Da skriver vi det på formen log 4, og hvis det skal stemme, så må log 4 være 0,6021. Altså, log 4 er 0,6021. Så 0,6021 er det tallet du må opphøye 10 i for å få 4. Eller sagt på en annen måte, log 4 er det tallet du må opphøye 10 i for å få 4. Og til slutt så tar vi denne. Altså, vi skriver det som log 5. Log 5 er da lik 0,6990. Log 5 er 0,6990. Så 0,6990 er det tallet du må opphøye 10 i for å få 5. Og altså log 5 er det tallet du må opphøye 10 i for å få 5. La oss gjøre en liten observasjon her på hvordan det fungerer. Eksponenten 10 med grunntall her nå, hvis vi stryker den mot den formelt sett, så står vi igjen med 5. Altså, 10-er og logaritmen kan du se på som inverse funksjoner, og vi står igjen bare med 5-eren. Frem og tilbake. 10 og log kan strykes, og vi står igjen bare med 4, og vi står igjen bare med 4 her. Så, opphøyd i 10-ene, og så tar logaritmen, er altså inverse funksjoner. Det utligner hverandre. Så hvis vi tar først 10, opphøyd i log 3, og så stryker vi dem formelt, så står vi igjen med en 3-er, altså 10 og log er inverse funksjoner. Logaritme er inverse funksjoner til eksponensialfunksjoner. Definisjon. Logaritmen med 10 som grunntall. Fotnote. Logaritmen med 10 som grunntall kalles også Bragske logaritme. Logaritmen til et tall x er den eksponenten vi må opphøye 10 i for å få x. 10 log x er bare 10 selv. Altså, log x er logaritmen,
er det tallet vi må opphøye 10 i for å få tilbake x. Altså, sånn som vi nevnte på den slide-siden, vi kan se på den og den som inverse operasjoner, altså eksponensialfunksjonen og logaritmer som inverse funksjoner, så vi står igjen bare med x selv. Ut fra ligning 501, altså den her, så ser vi altså at log x er den inverse funksjonen av 10x. Så log x og 10x er inverse funksjoner. Naturlige logaritmer. Nå skal vi gjenta det vi gjorde tidligere, men i stedet for 10 som grunntall, så har vi 2,7 som grunntall, eller Eulers tall som grunntall. Så la oss da igjen bruke kalkulatoren til å regne ut følgende eksponenter, nøyaktig sånn som i stad, men med e 2,7828 og så videre som grunntall, i stedet for 10. E i 0 til er lik 1. E opphøyd i 06931 er 2. E opphøyd i 1,0986 er 3. E opphøyd i 1,3863 er 4. Og E opphøyd i 1,6094 er 5. La oss igjen ta disse logaritmene og skrive dem om på følgende måte. Akkurat sånn som i stad. Nå gjentar vi prosedyrer, men bare med E som grunntall. Og la oss starte med E i 0 som er 1. Da skriver vi det som E opphøyd i ln til 1, og ln fordi at det er den logaritme naturell, altså den naturlige logaritmen. Naturlig fordi at tallet 2,7, altså Eulers tall, har helt spesielle egenskaper. Derfor er det naturlig. Så det betyr at ln til 1 er 0. Så la oss se på denne. Gjøre omskriving og skrive den på formen ln 2. Det betyr at ln 2 må være lik. ln 2 er 0,6931. Så tar vi denne og skriver om denne til ln 3. Det betyr at ln 3 må være lik. ln 3 er 1,0986. Så skriver vi opp denne og skriver opp om den der til ln 4. Det betyr at ln 4 må være dette tallet. Altså, ln 4 er 1,3863. Så tar vi en siste og skriver om femmeren til som e opphøyd i ln 5. Og da må ln 5 være lik 1,6094. Igjen så ser vi at e og ln er inverse funksjoner, og vi står igjen bare med 5 selv. Tilsvarende på de andre. Altså, logaritmer er inverse funksjoner til eksponensialfunksjoner. Uansett om vi har grunntall 10 eller grunntall 2,7, så gjelder altså dette det samme. De er inverse funksjoner av hverandre, logaritmefunksjonene og eksponensialfunksjonene. Definisjon. Logaritmen med Eulers tall som grunntall. Helt analog definisjon som det vi hadde for et par slider siden. Logaritmen til tallet x er den eksponenten vi må opphøye Eulers tall e i for å få x. Altså e opphøyd i ln x er lik x selv. Altså ln x er den naturlige logaritmen. Det er tallet vi må opphøye e i for å få x. Og igjen, ut fra ligning 5112, som er altså denne ligningen, så ser vi at ln til x er inverse funksjonen til e i x. Altså disse to er inverse funksjoner. Regneregler. Ved å bruke definisjonen av den naturlige logaritmen sammen med regnereglene for potenser fra et tidligere kapittel, nemlig disse regnereglene, så innser vi at e opphøyd i ln 2 pluss ln 3. Da bruker vi denne regneregelen, som sier at den kan beskrives som et produkt, nemlig ln til den ene ganger ln til den andre. Da har vi brukt altså denne regneregelen som vi har lært om i kapittel 1. Men da kan vi regne ut den der for seg selv, og den der for seg selv.
Og så bruker vi da at e og ln er inverse funksjoner, så det er jo bare 2. E og ln er inverse funksjoner, så det er bare 3. Altså 6. Men da kan vi gå andre veien igjen og si det at det er jo samme som e opphøyd til ln 6, fordi at e og ln er jo det samme som 6. Altså, vi kan sette det her som e opphøyd til ln til 2 ganger 3. Fordi at 6 er lik 2 ganger 3. Da observerer vi følgende ting. Hvis denne skal være lik denne, altså at venstre side er lik høyre side, da må også det som står opp eksponenten her være lik begge plasser. Med andre ord, disse to her er nødt til å være lik. Konklusjonen er ln til 2 ganger 3 er ln til 2 pluss ln til 3. Med andre ord, ln til et produkt av to tall er ln til det ene tallet pluss ln til det andre tallet. Det er en viktig konklusjon. La oss gjenta det vi gjorde på forrige slide, men med minus. Altså, ved å bruke definisjonen av den naturlige logaritmen sammen med regnereglene for potenser fra kapittel 1, nemlig disse regnereglene, så regner vi ut dette stykket her, men med minus i stedet for pluss. Og da bruker vi den første regneregelen igjen og får e opphøyd til ln til 2 ganger e opphøyd til ln til minus ln 3. Men da vet vi at e og ln er inverse, så det første blir bare en toer. Og når det er minus der, da flytter vi den alt ned i kjelleren. Så e og ln strykes, men da går minusen i kjelleren, og vi får 2 delt på 3. Legg merke til det som sagt, på grunn av den minusen her, så bruker vi da kjelleregelen om du vil, nemlig 3 i minus første, altså noe negativt, er 1 over 3. Så kan vi igjen gå og skrive det her som e opphøyd i ln til 2 delt på 3, fordi at e og ln er inverse funksjoner, og vi står igjen bare med 2 delt på 3, altså dette. Dermed er konklusjonen at hvis denne venstre sida skal være lik den høyre sida, så må også eksponensialen der og den eksponensialen der være like. Det betyr at ln til 2 delt på 3 er ln til 2 minus ln til 3. Så husk altså, minus der nå, det betyr at da har vi med en brøkk å gjøre. Og det som vi har som huskeregel her nå, at husk, ln, da er vi oppe i eksponenten å gjøre, og det er relatert altså til kjelleromskrivinga som vi kjenner. Så husk, minus der foran ln 3, da er treeren i kjelleren. Så la oss ta en siste regneregel, nemlig ved å bruke definisjonen av den naturlige logaritmen sammen med regnereglene for potenser fra kapittel 1, nemlig disse regnereglene. Så la oss nå se på e opphøyd til ln til 2 i tredje. Siden eksponensialfunksjonen og logaritmefunksjonen, den naturlige sådanne, er inverse av hverandre, så er dette her bare 2 i tredje, altså 2 i tredje. Som vi igjen kan skrive som 2 i tredje på den måten der nå. Og da ser vi at 2 kan igjen skrives som e opphøyd i ln til 2. Så det vi kan gjøre da, da tar vi e opphøyd i ln til 2 og setter dit nå. Og da får vi e opphøyd i ln 2 opphøyd i tredje, for vi har en opphøyd i tredje der. Og så bruker vi regneregel 1219, altså vi bruker den der, som sier det at den treeren der skal ganges med ln 2. Altså at den treeren der skal ganges med ln 2, det er det denne regneregelen som sier. Altså, summa summarum, hvis høyre sida her skal være lik venstre sida der nå, da må altså eksponensialfunksjonen der og eksponensialfunksjonen der være lik. Dermed så er ln til 2 i tredje lik 3 ganger ln 2. Altså, regneregelen er at den treeren her, når det er ln, kan gå foran ln, sånn som dette. Da la oss nå se på å oppsummere regnereglene for naturlige logaritmer. Setning. Regneregler for
ln-funksjoner, altså logaritme naturell. La a og b være positive reelle tall, det vil si a og b er ekte større enn 0. Da gjelder logaritmen til et produkt er summen av logaritmen. Logaritmen til en brøk er differansen av logaritmen. Og logaritmen til a opphøyd i p er bare p opphøyd p ganger ln a. Så den der p-en der har bare blitt jekka ned dit nå. Og som en enkel huskeregel så kan vi kalle kanskje den der for jekke ned-regelen. Jekke ned-regelen. Det er bare en personlig huskeregel, og dere kan gjerne lage dere sånne personlige huskeregler dere, for da er det enklere å huske, selv om dere får formelsamling og sånne ting, og dere trenger ikke huske så mye matematikk, det er for deg som forståelse, så det er likevel hensiktsmessig å huske en del ting, for da går ting fortere, selv om du ikke må huske. Så denne bruker jeg å kalle jekkenregelen for logaritma. Setning 2. Regneregler for ln-funksjoner, det er flere, og vi har sett på det tidligere. Ln til 1 er 0. Ln til e er 1. Og det vi kan se på det her som, er egentlig e opphøyd i første. For du kan si at da, her nå, 2,7 opphøyd i første, det er 2,7. Eller e i første, om du vil, er bare e. Altså om vi skriver en ikke skriver noe der, så betyr det at det er en eksponent i første. Så da ser vi at ln til e i xt er x selv. Ln og e er inverse funksjoner. Og se også på det her, at hvis vi først tar e og så ln, så gir det også x. Mens her tar vi først ln og så x, det gir også x. Så legg merke til disse to her. Du ser at rekkefølgen på ln og e betyr ingenting, i den forstand at de er inverse begge to, så da får vi tilbake x-en selv, uansett om vi tar den ene eller den andre først. Akkurat de samme regnereglene gjelder dersom vi har grunntall 10 i stedet for Eulers tall e 2,7. Begrunnelsen er helt analog for tilfellet på forrige side, derfor så bare skriver vi opp regnereglene. Altså, setning, regneregler for logfunksjoner. Det betyr at vi har da grunntall 10 underforstått. La a og b være positive reelle tall, altså a, b er ekte større enn 0. Da gjelder logaritmen til et produkt er summen av logaritmen. Logaritmen til en brøk er differansen av logaritmen. Og logaritmen til a opphøyd i p er p ganger log a. Som sagt, dette her er jekke ned regelen. Jekke ned regelen for logaritma. Det betyr at den p-en her bør vi bare jekke ned dit nå til å være foran logaritmen. Og akkurat tilsvarende så har vi også følgende regler når vi har 10 som grunntall i stedet for Eulers tall e. Så har vi da setning, regneregler for logaritmefunksjoner. For logaritmefunksjoner log x så gjelder log av 1 er 0, log av 10 er 0. Og husk på det vi hadde her før var ln til e, var lik 1. Og her har vi log 10x er lik x. Der hadde vi tidligere ln til e i xt er lik x. Og her har vi 10 log x til x, der hadde vi da e opphøyd i ln til x, som også er x. Og igjen så ser vi at disse her er bare omvendt rekkefølge, altså der har vi log først, og så 10er, og der har vi 10 først, og så log. Og begge to er inverse i den forstand at vi får x tilbake selv. Begge to er inverse i den forstand at vi får x tilbake selv. Kommentarer. Det finnes ingen enkle regneregler for log av en sum eller log av differans. Det er viktig. Log x er bare definert for positive verdier av x. Jeg kommenterer her at vi har ikke komplekse tall
i pensum i matte 100. Eksempel. Plott funksjonen f av x lik ln x. Ved å lage verditabell og deretter plotte, så finner vi følgende graf. Da har vi f av x her som funksjon av argumentet x. Den ser sånn ut. La oss se på noen egenskaper. Hvis vi hadde plottet denne lenger, så har denne faktisk bare fortsatt sånn og gått oppover og oppover og oppover og oppover. Hvis vi har plottet nærmere 0, så har denne gått lenger og lenger og lenger nedover, jo lengre nærmere 0 vi har kommet ovenifra. Med andre ord, den går opp mot uendelig her, og den går ned mot uendelig der nede til minus uendelig. Kommentar til ln-funksjonen. Egenskapen til ln-funksjonen, og vi nå ser på f av x lik ln x, sånn som i stad. Det var den figuren som så sånn ut, f av x som funksjon av x. Definisjonsmengden til x, altså argumentet, har en definisjonsmengde fra 0 og opp til uendelig. Det betyr at alle de x-verdiene vi kan velge, det kan velge så nærme 0 som mulig, men ikke 0. Og så kan vi velge alle x-verdier som ligger langs den positive reelle akse og helt opp til uendelig. Så det er alle x-verdiene vi har muligheten til å velge. Definisjonsmengden til funksjonen, altså det vi kaller da verdimengde, skulle det stå der. Verdimengden til funksjonen f, det er alle funksjonsverdier som den kan ha. Og denne, når vi nærmer oss 0, så går denne lenger og lenger ned, så den går til minus uendelig. Og denne, når x-en blir større og større, så går denne opp til uendelig. Med andre ord, funksjonens verdimengde er fra minus uendelig, for den går helt ned hit til uendelig, og opp til pluss uendelig, for denne bare vekst og vekst. Ln er en strengt voksende funksjon i hele definisjonsmengden df. Grafen skjærer x-aksen i x lik 1. Det ser vi her nå. At den skjærer akkurat der for x lik 1. Og det er fordi at ln til 1 er 0. Så tar vi ln til 1, da er altså argumentet 0. Og så når vi tar grensene når x kommer til uendelig, så er det jeg sa i stad, da går den mot uendelig. Og tar vi grensen når x blir veldig nærme 0 ovenifra, så blir altså tilhørende funksjonsverdi minus uendelig. Det betyr at denne går mot minus uendelig. Da har vi sagt litt om egenskapene til den naturlige logaritmefunksjonen, ln x.